President, for 3 år siden så behandlet vi denne stortingsperiodens første statsbudsjett i energi- og miljøkomiteen. Da kunne vi se at det borgerlige flertallet i den foregående perioden førte en klimapolitikk som virket. Utslippene var på vei ned, og regjeringen kunne vise til klimatiltak på klimatiltak på klimatiltak som fungerte. Og så, president, er jeg så glad for at i det siste budsjettet som behandles i denne perioden, så kan vi fortsatt si det samme. Utslippene går ned og er nå på sitt laveste nivå siden 1993. Igjen har de 4 flertallspartiene vist at det er vi som er best egnet til å finne balansepunkt i klimapolitikken. Ja, jeg er så lite diskret på denne flotte desemberdagen. På den ene siden så gjør vi det dyrere og mindre attraktivt å forurense, og på den andre siden så gjør vi det lønnsommere og enklere å velge grønt. President, i løpet av de siste 7 årene så har denne regjeringen lagt til rette for en elbilrevolusjon, lansert grønt skipsfartprogram, satset betydelig på kollektivtransport og jernbane, fått til en klimaavtale med jordbruket, sagt ja til verdens mest miljøvennlige og energieffektive aluminiumsproduksjon på Hydro Karmøy, endret regelverket slik at offentlige anskaffelser må vekte miljø og klima i anbud mer, lansert nullutslippsfondet for næringstransporten, innført klimasatsordningen, opprettet Nysnø klimainvesteringer som bidrar til å redusere klimagassutslipp gjennom lønnsomme investeringer. Vi har doblet støtten til Enova, som har ført til satsing på alt fra elektriske bybusser til verdens største flytende havvindpark, etc., etc., etc. Jeg kunne stått her i flere timer, president. Dessverre har jeg bare 3 minutter igjen. Så jeg må stoppe oppsummeringen der. Fordi poenget er veldig enkelt. I motsetning til venstresidens alternative budsjetter, som alltid er fylt med symbolpolitikk og løftebrudd, så har regjeringen gjennomført tiltak som fører til reelle utslippskutt, som fører til reell grønn innovasjon, samtidig som vi legger til rette for verdiskaping. Det blir nemlig ikke et grønt skifte med røde tall. Med dette budsjettet så viser vi at vi fortsetter satsingen på klimapolitikk også fremover. Vi sjøsetter Langskip, det største klimaprosjektet i norsk industri noensinne. Et prosjekt hvor myndigheter og industri samarbeider for å kutte utslipp og sikre og skape viktige industriarbeidsplasser. Vi bevilger penger til å følge opp hydrogenstrategien med et veikart for hydrogen, hvor man skal se på hvordan vi kan løfte norske hydrogenprosjekter og få en større satsing på dette. Vi legger det rette for lønnsomme investeringer og opprustning av vannkraftverk med kontantstrømskatten. Vi bevilger ytterligere 5 millioner fra det regjeringen først foreslo tidligere i øst til å gjennomføre effektiv og målrettet skogpolitikk for å øke karbonbindingen i Norge. Og så 1 million kroner ekstra til arbeidet med rydding av marin forsøpling, og vi bevilger med å bevilge 1 million kroner til Oslofjorden friluftsråd. En liten hilsen hjem fra meg der, president. Og nei, det er ikke sant slik venstretiden prøver å fremstille at fremskrivende klimagassutslipp er bekmørke. Men vi har fått den informasjonen takket være den borgerlige regjeringen i statsbudsjettet om hvor mye mer vi må gjøre for at vi skal klare å nå 2030-målet. Det som står i budsjettet er basert på allerede vedtatt politikk. Men så skal vi jo forsterke klimapolitikken hvert eneste år. Takket være våre 2 flotte statsråder, blant annet Tina Bru og Sveinung Rotevatn, så har vi denne informasjonen i budsjettet. Og til det sier vi til Lars Haltbrekken, vær så god. Etter denne julen som kommer nå, så skal vi behandle Klimakur. Klimakur, klimameldingen basert på kunnskapsgrunnlaget Klimakur, som denne regjeringen bestilte, er det verktøyet vi da får som sørger for at vi når 2030-målene, som sørger for at vi da får en klimapolitikk for alle sektorer i Norge. Det er noe nytt i norsk klimapolitikk, og det var jammen meg bra, det var vi som gjorde det. Fordi ellers så hadde det bare vært reguleringer og moralisme, og man hadde glemt verdiskapingen. Korona har vist at da stenger du samfunnet ned, ja da kan du kutte utslippene. Men den grønne omstillingen havarerer fullstendig.
Og det er det som faktisk er hovedforskjellen på den borgerlige sidens klimapolitikk og venstresidens klimapolitikk. La oss for all del håpe at etter valget så er det vi som fortsetter å styre klimapolitikken. Det åpnes da opp for replikkordskifte. Første replikant er Runar Sjåstad. Og så er de øvrige tre replikker fordelt på Jon Georg Dale, Sandra Borch og Une Bastholm. Sjåstad. Takk, president. Nu vet jeg ikke om jeg ble mest skremt da representanten Heggelund nevnte ordet revolusjon, eller om jeg ble enda mer skremt når han trua med å tale i flere timer. Men i hvert fall så er det sånn at Arbeiderpartiet, vi ønsker å øke satsingen på forebygging av flom og skred. Vi ser at mange som lever og bor i flom- og rasutsatte områder føler stor grad av usikkerhet og frykt. Det gjelder både lokalsamfunn, enkeltpersoner og bedrifter. Samtidig så har NVE levert rapport allerede i 2016 at med dagens bevilgning og dagens bevilgningstakt så vil man ikke kunne gjennomføre alle nødvendige prosjekt. Så mitt spørsmål går til Høyre og Heggelund, at kan flere føle seg trygge med de pengene som er lagt inn fra regjeringen og i det forlike med FRP for at deres verdier og livsgrunnlag ikke går tapt i fremtidige ras og flom og skred? Takk. Heggelund. President, representanten Sjåstad tar opp et veldig viktig spørsmål, fordi at faktum er at vi kan se konsekvenser av værforandringer, klimaforandringer allerede også i Norge. Og selv om vårt land er et av de landene som er mest skånet mot sånne hendelser, så vet vi at det skjer også hos oss. Derfor har jo satsingen på flom- og skredforebygging vært så utrolig viktig for det borgerlige flertallet. Og det er også grunnen til at den satsingen vi har hatt gjennom 7 år på våre budsjetter, gjør de rødgrønne satsing på flom- og skredforebygging til å se ut som en dårlig vits. Kanskje en av de vitsene som ikke kom med på nytt, som de måtte klippe ut eller noe i den dur. Vår satsing på dette har alltid vært større enn i rødgrønnes. Også denne gangen foreslås det i overkant av 340 millioner kroner til NVEs arbeid med å forebygge flom- og skredskader. 60 millioner kroner til sikringstiltak i Longyearbyen over Justis- og beredskapsdepartementets budsjett, og så videre, og så videre. Så til sammen er det over 400 millioner, og det er en satsing som hele tiden konsekvent har vært langt større enn Arbeiderpartiets da de styrte. Neste replikant er Jon Georg Dale, deretter Sandra Borch. Dale. Gode president, jeg er helt enig med representanten i at det har vært gjort mye godt for å redusere utslippene de siste 7 årene. I landbruket ser vi det, i transportsektoren ser vi det, i mange områder gjør vi det. Det som er risikoen fremover er jo at fordi at vi gjorde mange av våre kutt tidlig, før 1990, før 2005, så har ikke vi hentet ut verdien av det på samme måte som mange andre land kan gjøre. Og det gjør at for å nå våre klimaambisjoner så risikerer vi at vi flytter arbeidsplasser ut av landet for å hindre innlandske utslipp. Så spørsmålet er, basert på den historien vi har med, gjennom de siste 7 årene, kan representanten garantere for at vi ikke de kommende 8 årene skal gjennomføre klimatiltak i Norge dersom det bidrar til karbonlekkasje eller flytter arbeidsplasser ut av landet? Heggelund. President, også representanten Jon Georg Dale tar opp et veldig viktig spørsmål, og det som er viktig for Høyre i denne sammenhengen, og det vet Jon Georg Dale selvfølgelig godt, i og med at han kjenner vårt parti etter å ha sittet med regjeringen i mange år som sin egen bukselomme. Så at i klimapolitikken så handler det for oss om at vi skal kutte utslippene, ikke utviklingen, og at vi skal kutte utslipp, ikke flytte utslipp. Og det er helt riktig, som representanten Dale sier, i Norge så har vi tatt en del av de lavthengende fruktene. Nettopp derfor var det så utrolig viktig at vi fikk et godt kunnskapsgrunnlag på hvordan vi kunne nå det veldig ambisiøse klimamålet som vi har satt oss for 2030, og det kommer da med klimameldingen basert på Klimakur. Og poenget er jo da at man må føre en politikk for det ene som bidrar til innovasjon, verdiskaping, nye arbeidsplasser, sånn at dette bidrar til nye arbeidsplasser også. Men det andre er at vi skal omstille oss på en måte som også beskytter vår industri, vårt arbeidsliv. Presidenten lurer på hvem som hadde antatt at det skulle bli en så lystig mandag formiddag. Neste replikant er Sandra Borch. Deretter Une Bastholm. Borch, vær så god.
President, selv om representanten sikkert hadde ønsket seg en replikk om rovdyr, så må jeg dessverre skuffe han at det blir det ikke. For jeg har ønsket svar fra Høyre og regjeringen på CO2-kompensasjonsordninger som er viktige for mange i industrien. Så langt så har ikke regjeringen levert noen garanti for å videreføre den CO2-kompensasjonsordningen, heller ikke i dette budsjettet. Ser ikke Høyre utfordringer dette vil skape for norske industriarbeidsplasser? Og hva vil Høyre gjøre for å forsikre disse virksomhetene og norske arbeidsplassene? Heggelund? President, jeg har lyst til å takke representanten Borg for spørsmålet. Det er det tredje, veldig viktige spørsmålet jeg får i dag. Og hvis presidenten lurer på hvorfor det er så muntert, så er det fordi at man kan være litt mer avslappet og kanskje litt mer seg selv når det kan hende at ens politiske karriere avslutter samme kvelden. Når det gjelder CO2-kompensasjonsordning, så er det slik at det er litt rart å si at denne regjeringen ikke har vært opptatt av det. Altså, vi har bevilget mer til CO2-kompensasjon hvert eneste år. Det er en stor satsing, nettopp fordi vi vet hvor viktig det er for å beskytte norske arbeidsplasser. Så er det slik at vi driver også et ganske intenst lobbyarbeid mot EU, nettopp for at de nye reglene som ikke er helt klare, men som skal bli klare en gang før nyttår, også skal komme våre bedrifter, vår industri til gode. Vi så opplever jo at EU er lydhøre overfor oss, men en liten anbefaling til Sandra Borch. Hvis du vil ha mer innflytelse i EU, bli medlem. Neste replikant er Une Bastholm. Bastholm? President, jeg får takke representanten for et feststemt innlegg i stad. Det mangler i hvert fall ikke på selvtillit, og man kan jo gjøre mye med performansen og innpakninga hvis man har litt dårlig politikk man skal legge fram. Så det tar jeg med meg, og jeg merket meg jo at representanten Heggelund skryt av at regjeringen gjør det dyrere å forurense, noe som absolutt ikke stemmer i den sektoren det er viktigst å få kuttet utslippene hurtigst innlands, altså på land, nemlig transporten. Det blir akkurat like billig å forurense med bil med denne regjeringen, også i neste år, og til og med dyrere å eie elbil, 2000 kroner dyrere i året. Så for å bruke litt store ord i representanten Heggelunds ånd i dag, hvordan i all verdens navn og rike har Høyre blitt med på først i Granavolden-plattformen å forplikte seg til at pumpeprisen skal være lik, altså helt uavhengig av CO2-avgiften som representanten Heggelund er opptatt av å skryte av, hele tiden. Og hvorfor i all verden har man fortsatt å gjennomføre det etter FRP har gått ut av regjering, sånn at det ikke blir en krone dyrere å forurense på norske veier? Heggelund? President, det er en veldig vanlig taktikk fra politiske motstandere å si til folk som er i stand til å formulere seg noe mulig engasjerende på en talerstol, at de som gjør det ikke har noe substans å komme med. Det er noe jeg tror flere av oss også har blitt møtt med både eksternt og internt. Men det er ikke sant av den grunn. Grunnen til det ser man bare ved å høre på de innleggene som blir holdt. Jeg viste til konkrete resultater av regjeringens politikk. Det er vanskelig å kalle det performance. Det er vanskelig å kalle det kunst, eller kunst er kanskje regjeringens politikk. Men det er i hvert fall de konkrete resultatene. Så er det slik at vi har et mål for at alle nybiler som blir solgt i 2025 skal være nullutslippsbiler. Og jeg vet ikke om representanten Une Bastholm har fått det med seg, men vi er altså på god vei til å nå det målet. Uten å være moralistiske, uten å straffe folk mest mulig, men ved å heller bruke positive insentiver. Legg da merke til, president, at Une Bastholm har lyst til å gå i regjering med et parti som vil skrote elbilfordelene allerede neste år.